Sure Tim! Du tilbake, din husle skjeldring! Ja, din gamle ulk! Ja, ikke for frekk, men jeg vil gjerne snakke skatt! Hva med en runde skitprat først, din baviandass? Jeg har lest om dette, Sly. Det en skikk at pirater deltar i fornærmelseskonkurranser. Bare pass på, og aldri gjenta noe som allerede sagt. Du tar første bredside, gamle skurk. Du en hjerneløs, ruraktig svaber. Men jeg synes du en grisepustende, forvridd kuruke. Du en apeøra, knokkelskranglende spypose. Ha! Du banner som et barn. Du en bitteliten, kjørbukbefengt ankelklemmer. Ja vel, du en brekende, annenebaktig valfjert. Det kan være sant nok, men du en mumlende, tannløs kukake. Virkelig, du en idiotisk, verkebyllaktig førstereisgutt. Men jeg synes du en vrøvlende, sjeløyd larvesekk. Du en sauehjerne, muslingaktig hudfille. Haha, sure Tim, det må være deg. Tilgi denne gamle sjøulken og hans solbrente øyne for ikke å kjenne igjen deg med en gang. Jeg har aldri møtt en mann til lands eller vanns som kan banne halvparten så godt. Si meg, hvorfor så langt fra havn? Jeg har kommet for å dele skatten vi stjal for mange år siden fra han René Lostå-fyren. Det var en god fangst, det. Jeg snakker om det ofte i fylla. Du og jeg gravde ned bytte på Dolkeøya. Nei, og i mange år holdt jeg kartet til skatten skjult, trygt som en baby. Så la oss hente den. På tide vi graver opp pensjonen vår og lever som grever. Jeg skjemmes fælt for å si det, skipskamerat, men jeg tappte gallionen i kortspill. Og enda verre, kartet ble stjålt av den fæle kaptein Lefoui. Hva? Hva? Jeg hadde spinnet ham med huggerten før jeg hadde gitt fra meg dokumentet. Denne Lefoui ingen vanlig sjørøver. Nei, han har rykte for å være den smarteste mann på de sju hav. Den djevelen bor der borte i tårnet. Der finner du kartet og din død. Hvis du går etter skatten, skipskamerat, så går du alene. Mine dager som sjømann omme. Takk, Pete. Du har vært en god venn. Ei, og du fortsatt en skinnmager, illeluktende slamspiser med hårete håndflater.